Kalde krigen 1947-1991. Læreplanmålet her er undersøkt to eller flere konflikter etter 1945, og vurdere dem fra ulike perspektiver. Og det andre, undersøkt bakgrunnen for en pågående konflikt, og det er mange av de konfliktene som er i verden i dag som egentlig har opprinnelsen sin enten i 2. verdenskrig eller perioden rett etter. For eksempel så er det en sammenheng mellom den sovjetiske krigføringen i Afghanistan og at USA blander seg inn i den, og krigen mot terror som har pågått helt fram til nå, til den amerikanske uttrekkingen av Afghanistan sommeren 2020. Men først et lite tilbakeblikk på 2. verdenskrig, fordi det som skjer i Polen forklarer også en del av det som skjer etterpå. Og det er to store opprør i Warszawa helt på slutten av 2. verdenskrig. Det ene er det jødiske opprøret i gettoen i 1943, fordi nå er det veldig klart og tydelig hva som er skjebnen til jøder i Østeuropa, og dette vet man da inn i denne store gettoen i Warszawa. Desperate mennesker gjør desperate ting, og det gjør et fortvilet forsøk på å i hvert fall slåss imot de tyske styrkene. Dette opprøret blir brutalt slått ned, og så kommer det et nytt opprør i Warszawa, denne gangen fra den polske motstandsbevegelsen, og det kommer i 1944, når de sovjetiske troppene nærmer seg Warszawa. Og det gjør de da sånn, helt på slutten av 1944 og over nyttår 1945. Da frigjør de Polen. Men Stalin, han gir den røde armé beskjed om å stoppe rett utenfor Warszawa når dette opprøret da er i gang. Grunnen til det, den er veldig kynisk, og det er at Stalin, han er ikke interessert i å dele Polen med motstandsbevegelsen. Han vil ha full kontroll på Polen selv. Og for ham så er det helt kult at de tyske styrkene knuser dette opprøret, for da er hun kvitt en fiende. Og i det øyeblikket tyskerne har slått ned opprøret, så gir han den røde armé beskjed om å fortsette framrykningen, og i løpet av relativt kort tid så inntar de Warszawa. Hvorfor det? Jo, fordi Stalin, han har planer med Øst-Europa. I februar 1945 så kommer den første av to viktige konferanser. Her møtes da lederne i de tre største statene, Churchill fra Storbritannia, Franklin Delano Roosevelt fra USA og Josef Stalin fra Sovjetunionen. Og disse to garvede politikerne, Churchill og Roosevelt, har ikke noe problem med å takle Stalin. Men ting kommer til å bli ganske annerledes, fordi i løpet av ganske kort tid så endrer spillet seg. I Storbritannia så holdes det parlamentsvalg rett etter at krigen i Europa er ferdig. Og det valget, det tar litt tid, fordi det er mange soldater i utlandstjeneste som også skal stemme, men i juni 1945 så er det ganske klart, veldig overraskende, Churchill har tapt parlamentsvalget, og Arbeiderpartiet har vunnet, og Clement Attlee blir ny statsminister. Franklin Delano Roosevelt, han fraktes tilbake fra Jalta. Jalta ligger på Krimhalvøya i dagens Ukraina. Han fraktes tilbake igjen i et bombefly, og i det bombeflyet så er det kaldt, og han, som dere ser, er en gammel mann, så han blir forkjølet, og det utvikler seg til lungebetennelse, og han dør et par uker etter denne Jalta-konferansen. Så når de møtes igjen i Potsdam etter at krigen i Europa er ferdig, i juni, skråstrek juli 1945, så er det to helt nye aktører på banen. Det er Clement Attlee, og det er Harry Truman. Og de to der er ikke noe match for Stalin, og nå får han det stort sett sånn som han vil. Og det er Polen som er den kinkige biten, fordi Storbritannia har gått til krig på grunn av Polen, på grunn av det tyske angrepet på Polen i 1939, og de kan ikke akseptere at Polen bare forsvinner. Så Polen må fortsette å bestå som stat, men Stalin, han får det i grunnen sånn som han vil. Det som er det viktigste ønsket hans, og det er at han får den østlige delen av Polen, det som da hadde vært områder som Russland hadde gitt fra seg, hvor de trakk seg ut av første verdenskrig. Og det som hadde vært det viktige for han i denne ikke-angrepsavtalen med Tyskland i 1939. Og Polen blir kompensert på den måten at landet rett og slett har flyttes mot vest, og de får områder som tidligere har tilhørt Tyskland.
som nå da skal tilhøre Polen isteden. Og det følger den såkalte Oder-Neisse-linjen, som er to elver som da blir grenseområdene for området mellom Polen og Tyskland. Så her ser dere hvordan Polen da har utviklet seg. Og det er det som det står 1939 og er grått på, som nå da blir gitt tilbake igjen til Sovjetunionen, for å si det sånn. Mens Polen da får tyske områder. Og her etter krigen så foregår da en av de virkelig store folkeforflytningene, i hvert fall moderne historie, hvor hundretusenvis av tyskere da må flytte på seg. Og det samme med forresten Sudetområdet, som da hadde vært det Hitler hadde krevd i München-avtalen. Det blir også mer eller mindre tømt for tyskere, som da må flykte tilbake til Tyskland. Så dette er de moderne grensene for staten Polen. Tyskland kommer til å bli behandlet veldig annerledes etter andre verdenskrig enn som det ble etter første. Og det er jo et tegn på at politikere i hvert fall har fått med seg hovedinnholdet i historietimene sine, og det synes jeg er en positiv ting. Og Tyskland skal ikke behandles like hardt som det de hadde da blitt etter første verdenskrig. Men det er jo om å gjøre å sørge for at historien ikke gjentar seg, og at en ny person som Hitler ikke kommer til makten i Tyskland. Så Tyskland, de får skylda for krigen. Denne gangen er det ikke noe særlig tvil om at det er Hitlers utenrikspolitikk som har utløst andre verdenskrig. Og Tyskland blir tvunget til å betale krigsskadeerstatning en gang til, men denne gangen på et mye lavere nivå, og det er bare Sovjetunionen som egentlig får disse pengene. Men det viktigste blir at Tyskland holdes okkupert, og Tyskland deles da inn i fire soner som dere ser her. En britisk, en fransk, en amerikansk og en sovjetisk. Hovedstaden Berlin, som da ligger midt inne i den sovjetiske sonen, den blir også delt i fire på akkurat samme måte som resten av Tyskland. Dette kommer til å bli utgangspunktet for Vest-Berlin med mur rundt, og for delingen i Øst-Tyskland og Vest-Tyskland. Andre ting som skjer, store industrikonserner, de som da har hjulpet Hitler med opprustning og drevet krigsproduksjon for Hitler, de blir tvangsoppløst, og fabrikkene blir solgt og så videre. Det blir forbud mot nazistiske organisasjoner, og ikke minst Tyskland får en ny grunnlov, og denne grunnloven den skal sørge for at historien ikke gjentar seg. Denne grunnloven den er da skrevet av okkupasjonsmaktene. Og de lager da det nye politiske systemet i Tyskland, og ikke minst, de legger inn en ganske viktig begrensning. Hvis denne grunnloven skal endres, så må det godkjennes av okkupasjonsmaktene, og sånn kommer det til å fortsette å være inntil den kalde krigen er ferdig, og Tyskland blir samlet i en stat igjen i 1990. Den kalde krigen, hva var det? Jo, det er en maktkamp mellom Sovjetunionen og USA, og den varer da som røft. Det gikk fra 1945 til 1990. Man kan jo fortsatt si at dagens Russland og USA ikke er venner. Men det er i hvert fall ikke en kald krig som de holder på seg. Det er en motsetning mellom to stater, men de er aldri i direkte krig med hverandre. Og eksplosjoner, når dere ser det på film, så ser dere at det er en ildkule i midten, så en ordentlig krig, den er varm. Mens den kalde krigen, da skyter de ikke på hverandre, så det er ingen eksplosjoner, men på alle andre måter så oppfører de som om de er i konflikt med hverandre. Og det er en konflikt som da handler om ideologi, økonomi, innflytelse, rustningskappløp, og det er flere kriger som en av disse partene er involvert i. De jeg tar med her, det er Korea, Vietnam og Afghanistan. Hvorfor går det sånn? Fordi under krigen så hadde jo Sovjetunionen og USA og Storbritannia vært allierte. Men det hadde jo vært fordi de har en felles fiende i Hitler-Tyskland. Så min fiendes fiende er min venn, men i det øyeblikket man ikke lenger har en felles fiende, så er det heller ikke noe grunnlag for denne alliansen. Og krigen i Europa er ferdig 8. mai 1945, og da forsvinner denne felles fienden og grunnlaget for denne alliansen. Og stormaktene de har ganske forskjellige mål med hva som da skal skje med først og fremst Europa etter krigen. Og det er dette de da hadde diskutert på disse to konferansene. Sovjetunionens mål er ganske tydelig. For det første, de vil ha krigsskadeerstatning fordi krigen i all hovedsak har foregått i Vestbredden. Det er krigen i Europa avgjøres.
Og Stalin har et veldig tydelig mål, og det er å sørge for at et nytt angrep på Sovjetunionen ikke skal være mulig å foreta. Og dermed vil han ha kontroll på Øst-Europa og bruke det som en såkalt buffersone. Og en buffer, det er sånn som er på enden av toglinjer. Det kan du f.eks. se hvis du tar toget inn til Oslo S. Og inne på perrongen når dere går av der og går inn mot stasjonsbygningen. Helt innerst så er det en svær stålkonstruksjon med noen plater som står på. Disse platene, de er forbundet med kraftige fjærer. Det ser du ikke fordi man hylser. Men poenget med det er at hvis toget kommer for fort igjen, så skal du treffe disse fjærene. Og fjærene skal fange opp farten i toget og skyve det tilbake igjen uten at toget blir skadet. Det er en buffer. Og det Stalin da vil, er å ha kontroll på Øst-Europa. Og hvis det blir en ny krig, så skal krigen da foregå i Øst-Europa og ikke i Sovjetunionen. Derfor er det så viktig å ha denne kontrollen. USAs mål, det er stort sett det samme som etter første verdenskrig. Og de vil spre demokrati og menneskerettigheter som system. Og de vil ha økonomisk frihandel og markedsøkonomi som det dominerende i verden. Og de vil stort sett at Europa skal klare seg selv. Øst-Europa derimot, de er USA ikke spesielt interessert i, for de er ikke viktige som handelspartnere, og de er heller ikke demokratier osv. Så de er ikke så veldig med på dette her med at de må stå hardt mot Sovjetunionen og skru av til denne buffersonen. Storbritannia derimot, det har det litt verre med det. Men det viktigste målet for Storbritannia er tross alt ikke Øst-Europa. Det er å fortsette å være en stormakt, og ikke minst å kunne forsøke å opprettholde imperiet sitt. Det siste, det kommer til å gå ganske dårlig. Allerede 2 år etterpå så er India blitt selvstendig. Det blir det i 1947. Og det skal vi komme mer til når vi ser på resten av verden etter 1945. Men hvis vi ser de to landene opp mot hverandre, så er det veldig tydelige forskjeller. USA, demokrati, to store dominerende partier, demokratene og republikanerne, som da ikke veksler på makten. USA ligger betydelig nærmere en ren markedsøkonomi enn det vi gjør i Norge, og de er tilhengere av frihandel og vil gjerne ha dette som system over hele verden også. Verdensøkonomien skal være preget av frihandel. Sovjetunionen er planøkonomi. Det er et diktatur. De har betraktelig mye lavere levestandard enn USA. Og det er egentlig bare den store røde armé som Stalin opprettholder etter krigen, som er forklaringen på at Sovjetunionen får en stormaktsstatus etter andre verdenskrig. Sovjetunionen er veldig ødelagt etter krigen. Hvor mange som døde, vet man ikke, men 20 millioner er et greit anslag. Og Sovjetunionen, ja, er da veldig langt ifra å være like mektig som det USA er. USA har da, bortsett fra Pearl Harbor, ikke hatt krigshandlinger på sitt territorium i det hele tatt. Snarere tvert imot, akkurat som i første verdenskrig, så har USA tjent penger på krigen ved å produsere varer som den da har solgt til de andre krigførende landene, krigsutstyr osv. Og i 1945 så produserer USA mer enn halvparten av alle varene og tjenestene i hele verden. Det sier noe om statsøkonomisk dominans. I dag er det tallet 20%. USA er fortsatt det viktigste landet i verden når det gjelder økonomi. USA var også teknologiledende og hadde utviklet atombomben under krigen. Og den hadde de da brukt 2 ganger i Japan i august 1945. Og inntil videre så har de monopol på denne teknologien. Så USAs status som stormakt, den er veldig soleklar. De er verdens sterkeste land i 1945. Og de sprer også dette idealet med amerikansk livsstil. Så det er ikke noe særlig tvil om at USA ledet dette kappløpet mellom disse to landene under den kalde krigen. Ja, dette har vi snakket om at den aldri var varm, men de gjorde alt de kunne da for å sverte hverandre. USA og Sovjetunionen er de involvert i flere kriger, og jeg skal da gå gjennom som sagt av disse tre, Korea, Vietnam og Afghanistan. Men Stalin, før vi kommer videre til dette med kultur og så videre, Stalin han fører en politikk som gjør at kommunistene kommer til makten i land etter land i Øst-Europa. Og det er jo fordi han da vil ha kontroll med disse landene, og det da å ha kommunister i ledelsen, det er viktig for han.
fordi da vil de knytte landene tettere og tettere til Sovjetunionen. Så her ser dere hvordan Øst-Europa blir delt. DDR er Øst-Tyskland. V er Folkerepublikken Polen. CCR er Tsjekkoslovakia. Og så har vi Romania og Bulgaria og Ungarn som de tre landene som ikke står noe på. Det lyseblå landet der er Jugoslavia. De kontrollerer ikke Sovjetunionen, men det er også et kommunistisk land ledet av Josef Tito. Ja, her er det litt om grenseendringer og sånt, men de er ikke så vesentlige, bortsett fra Polen. Men det er disse landene her som da kommer til å bli den såkalte Warszawapakten og Østblokken, og disse har da Sovjetunionen ganske stor kontroll med gjennom mesteparten av den kalde krigen. Det er flere forsøk på opprør, men de blir slått ned, og det er først i 1989 at dette endrer seg. Men det at Stalin da sørger for å få sine personer til makten i Øst-Europa, det blir av USA oppfattet som at Sovjetunionen er aggressive, at de forsøker å spre kommunismen til land, og USA skifter linje, og i 1947 så sier de at fra nå av så skal de forsøke å stoppe spredningen av kommunisme. Og dette kalles for containment på engelsk eller på norsk, oppdemningspolitikk. USA skal da sørge for at kommunisme ikke sprer seg fra land til land. Og det som er utgangspunktet deres for denne politikken, det er at i Hellas så er det borgerkrig mellom en kommunistisk gerilla og en borgerlig regjering, og USA mener at Stalin og Sovjetunionen hjelper denne kommunistiske motstandsbevegelsen. I nabolandet i Tyrkia så er situasjonen veldig ustabil og så videre, og USA tror kanskje med rette at Sovjetunionen egentlig puster til disse glørene for å få situasjonen i Tyrkia til å bli enda mer ustabil og så videre. Og at målet til Stalin er å få kontroll med både Hellas og Tyrkia. Og hvorfor er det viktig? Jo, det har vi sett på flere ganger før, fordi det å kontrollere dagens Tyrkia med Istanbul, da kontrollerer man Bosporus og Dardanellene, og dermed seilingsleden mellom Svartehavet og Middelhavet. Og hvis Sovjetunionen kan kontrollere det, så kan de også sende marinen sin ut i Middelhavet og true Suezkanalen og dermed oljen i Midtøsten. Så dette er strategisk viktig. Det hadde det vært før Første verdenskrig, og det er det nå også etter Andre verdenskrig. Så det da å stoppe spredningen av kommunisme til Hellas og Tyrkia er å beskytte oljen i Midtøsten. Og hvorfor er det viktig? Jo, fordi hele den industrialiserte verden bygger på olje og bygger på transport. Og hvis USA da ikke kontrollerer oljen i Midtøsten, ja vel, så vil de da også ha problemer med å kontrollere økonomien i verden. Og USA, selv om de selv er en av verdens aller største oljeprodusenter, så har de stort sett brukt mer olje enn det de lager selv, og vært avhengig av import av olje, blant annet fra Saudi-Arabia. Og dette har da forklart politikken i Midtøsten helt fram til nå. Nå kommer dette til å endre seg. For min del er det ikke et sekund i tvil om at elektriske biler er fremtiden. Det tar ikke nok litt tid å både bygge dem og ikke minst bygge til infrastruktur og så videre, men dere ser jo hvor fort den teknologiske utviklingen går på elektriske biler. På de siste 5-6 årene så har det gått ut å være biler som ligner på biler som blir kjørt av Donald Duck med en rekkevidde på ca. en halvtime, til å være luksuriøse biler som har en rekkevidde på 500-600 km mellom hver lader. Altså biler som faktisk er brukbare. Og dette her som kommer ikke til å stoppe, tror jeg, og det betyr at sakte men sikkert så kommer bensin, altså det man bruker olje til, for å bli et mindre viktig produkt, så dermed kommer Midtøsten til å spille en mindre viktig rolle i verden. Man ser allerede tegnene til det, at USA er mindre interessert i Midtøsten-politikk enn før. Men nå etter den kalde krigen er dette her som da det viktigste området i verden å kontrollere, for den som kontrollerer Midtøsten kontrollerer den moderne økonomien. Dette kunne man da ikke tillate, og dermed denne oppdemmingspolitikken mot kommunisme i Hellas og Tyrkia. Så da kommer den såkalte Truman-doktrinen. En doktrine, det er at et land sier ifra hvordan vi kommer til å oppføre oss i denne situasjonen og alle lignende situasjoner i fremtiden.
Og den har da navn etter den amerikanske presidenten, og det er enkelt og greit at USA skal støtte alle frie folks kamp mot kommunisme og diktatur, og USA tar fra nå på seg rollen som verdenspoliti. De skal da ordne opp i verden. Ja, her står det definisjonen på en doktrine. Så USA skal da hindre spredning av kommunisme. De gjør en annen interessant ting, fordi amerikanske politikere har da tydelig skjønt hva som var årsaken til at andre verdenskrig brøt ut, og at det er en sammenheng mellom økonomi og politikk. Dermed kommer de med det store hjelpeprogrammet Marshallhjelpen, hvor de forsøker å få økonomien i Europa til å fungere bedre. Og dette får navnet til utenriksministeren George Marshall, som du ser, han er general. Men nå har han da blitt politiker under Truman. Og poenget er veldig enkelt. Desperate mennesker gjør desperate ting, og hvis det da er kaos i økonomien, så har folk en lei tendens til å velge på partier som har kraftige løsninger. Og dette hadde da vært en viktig årsak til at Hitler kom til makten i Tyskland i 1932. 33, unnskyld, januar 33. Og nå, hvis det da fortsetter å være krise i Europa, og økonomien ikke kommer på fot igjen, så kan det være grunnlag for at folk har stemmet på kommunistiske partier. Samtidig så produserer USA alt, så remmer og tøy, og økonomien går for fullt. Men det hjelper jo ikke det hvis de ikke har kunder til å kjøpe industrivarene sine. Og Europa hadde da vært den viktigste kunden for USA, den viktigste handelspartneren. Så hvis ikke økonomien kommer på fot av det fort, så vil det bety at USA ikke får solgt alt det lager. Det kan føre til økonomiske nedgangstider. Så det er både et veldig sånn idealistisk mål om å få ting til å fungere i Europa, samtidig som det er en viss egeninteresse i denne marsjalen. Fordi det er jo ikke noe særlig vanskelig å forestille seg at USA stiller krav til denne hjelpen. Fordi en gave har vært en motgave, eller den ene tjenesten har den andre vært, som det heter i et norsk ordspråk. Og USA stiller betingelser for denne hjelpen. For det første, at de ser på som en selvfølge at hvis et land i Europa da får amerikanske penger, så bruker de dette til å kjøpe amerikanske varer. For eksempel i Norge så kjøpte vi da en masse Ferguson-traktorer. Det har dere helt sikkert sett, sånne gråtass-traktorer. Det kjøpte vi tusenvis av, egentlig med amerikanske penger som vi fikk, eller som vi fikk låne på veldig gunstige betingelser. Og det er jo bra for amerikansk industri. I tillegg så måtte vi da også være med på den amerikanske målsetningen om så mye frihandel i verdenshandelen som mulig. Altså vi må knytte oss økonomisk til USA. Norge, søylen er ikke så veldig høy, men hvis man tar utgangspunkt i hvor mye vi får per innbygger, så får Norge ganske betraktelig med marsjalen. Det er fordi USA ser på som strategisk viktig. Mer om det. Land i Øst-Europa ble også tilbudt hjelp, men Stalin sørger for at de ikke takker ja til det. Hvorfor? Jo, fordi det ville jo da ha knyttet disse landene til USA og gjort at det hadde vært nødt til å kvitte seg med kommunismen, og det ville ikke stå. Så denne Marshall-hjelpen, den kommer da til å påvirke Europa, og nå kommer det inn for fullt dette her med amerikansk kultur. How to be cool har jeg kalt akkurat den sekvensen her. Så. Det er en bok som jeg leste når jeg var i begynnelsen av 20-årene, og det var rett og slett hva er det som er kult, og hva er det du trenger å gjøre for å bli like kul som du kan se i bildet. Og det gjorde jeg da selvfølgelig som 20-åring. Amerikansk kultur har siden denne perioden her som da rett og slett vært kulere enn andre. Og da gir jeg ofte elever beskjed om å se på hverandre i klasserommet, og norske skoleelever er til forveksling like amerikanske elever. Det ser nesten like ut. Dette er Marlon Brando i filmen En sporvei til begjær, hvor han da for første gang viser fram en t-skjorte på amerikansk film. En t-skjorte var definert som undertøy på samme måte som en underbuks er, og det ble egentlig sett på som litt uanstendig. Men han er rimelig kul, han karen der, og plutselig så endres da motebildet. Dette er den kuleste amerikanske presidenten noensinne, dette er John F. Kennedy, presidenten fra 1960 til 63, som da var et stilikon.
Dette er moderne amerikansk rappmusikk. Og gutta her, Boys in the Hood, altså Boys in the Neighborhood, blir jo da kopiert i Norge. Det er kanskje ikke like kule, disse gutta her, i en eller annen norsk blokk et eller annet sted. Rykkinn, f.eks. Elvis. Jeg er ganske tydelig av den meningen at denne delen her er med på å forklare hvorfor USA vant kalde krigen. Fordi amerikansk populærkultur ble den viktigste formen for kultur rundt omkring i verden. Og sånn er det den dag i dag. Selv om Kina er i ferd med å i hvert fall ta igjen USA når det gjelder økonomisk betydning. Det kinesiske ungdommer ser på, og som de definerer som kult, er i veldig stor grad da amerikansk popkultur. Det samme er i Korea og i Japan og i Norge og veldig veldig mange andre land. Så Elvis vant den kalde krigen, og det er fordi Elvis rett og slett er langt mer sexy enn kommunisme og arbeidere i alle land. Ja, burde jeg ha puttet bilene motsatt vei, for Ford Mustangen, det er den bilen som står på høyre side, og den er jo da så definitivt mye kulere enn denne lille slitne. Ja, den er helt ny, da. Den er dårlig i Ladaen. Råtten bil. Det er to ting i verden man ikke blir kvitt. Den ene er i Hits, og den andre er Ladaen. Ha-ha-ha, dårlig vits. Dette er kanskje den kuleste bilen som er laget noen gang, spør dere meg. Dette er en Chevrolet Corvette C1. Det er den samme bilen som Lucifer kjører rundt i den amerikanske TV-serien. Den ble etter hvert erstattet av Stingray, som jeg ikke syns er i nærheten av å være like kul som denne. Blant de tingene som man gjør under den kalde krigen, USA opprettet CIA i 1947 for å ha en etterretningstjeneste som skal da overvåke Sovjetunionens virksomhet rundt omkring i verden. Og CIA har gjort det sammenhengende siden 1947. I tillegg så har de hatt som oppdrag å motarbeide kommunisme mange steder. Og det betyr at CIA dessverre også har vært involvert i en del ganske lyssky ting. Flere kuppforsøk, Iran 1954 osv. osv. Den delen der av amerikansk utenrikspolitikk er kanskje ikke den aller mest, eller beste eksempelet på gode ting. Men tilbake igjen til Tyskland. Stormaktene hadde da vært enige om at historien ikke skal gjenta seg, og at en ny person som Hitler ikke skal komme til makten igjen. Og det hadde de da gjort gjennom å okkupere Tyskland og sørge for en ny grunnlov. Men USA er opptatt av økonomi, og det er en av de tingene som de gjør for å få ting til å fungere i Tyskland, det er å innføre en ny pengeenhet. Og nå erstatter de den gamle Reichmarken med Deutsche Mark. Og penger er viktig. Altså penger, verdien av penger er ikke hvor mange nuller det står på pengeseddelen, men hva du får når du bruker penger, altså legger hundrelappen på disken i butikken. Hva får du igjen for den hundrelappen? Det er verdien av penger. Og det at USA sa nå da lager en ny pengeenhet, det er jo da å få, for å forsøke å få økonomien til å fungere. Og hvis Tyskland fungerer økonomisk, så er Tyskland det viktigste landet i Europa, og dermed den økonomiske motoren i resten av Europa. Men denne pengeenheten som USA da får innført i Tyskland, i de tre vestlige sonene, altså den amerikanske, den britiske og den franske, det blir sett på fra Stalin sin side som et forsøk på å dele Tyskland i to. Så han kommer med den såkalte Berlin-blokaden. Berlin, husker dere, ligger inne i den sovjetiske sonen. Og nå sørger Stalin for at det ikke er mulig å frakte varer inn til Berlin, eller at mennesker kan reise inn eller ut. Nå kommer den amerikanske luftbroen, hvor det da frakter varer inn med DC-3 transportfly. Og denne blokaden, den viser seg å være mislykket. Men dette kommer til å være med på å forklare denne delingen av Tyskland i et Vest-Tyskland, som da er demokratisk og består da av den britiske, franske og den amerikanske sonen, og et kommunistisk øst-tysk land. Dette setter også fart i dannelsen av den første av to store militære allianser. USA tar da initiativ til en militær allianse som heter NATO. NATO står for North Atlantic Treaty Organization, altså den nordatlantiske sikkerhetsorganisasjonen. Og sånne allianser, de fungerer som vi har vært inne på før, etter motto til de tre musketerer, én for alle, alle for én.
Og hvis man da er medlem av NATO, så er man alliert med USA, og hvis et land blir angrepet, så betyr det samtidig et angrep på USA. Norge er blant de landene som da melder seg inn i 1949, og vi har vært NATO-medlemmer siden, og det betyr at vi er alliert med USA. Så lenge det har eksistert hemmeligheter, så har det også eksistert spioner. Og så vet vi at vi har spioner i USA, og det de er veldig interessert i, det er alt som da har med atombomber og atomprogrammet å gjøre. Og de har mange spioner, og de får da tak i disse hemmelighetene og begynner å forsøke å bygge sin egen atombombe. Og i 1949 så har de klart dette og eksploderer. Ja, eller altså, de får den da første atombomben og prøvesprenger den. Og dermed så er USAs atommonopol slutt, og da har Sovjetunionen tatt ganske kraftig innpå USA når det gjelder militærstyrke. I 1955 så oppretter de Warszawapakten, og sakte men sikkert så blir landene i Øst-Europa da mer og mer like Sovjetunionen med planøkonomi og så videre. Og Sovjetunionen utnytter landet i Østeuropa omtrent som kolonier. Her ser dere en forsker som da sitter foran den første sovjetiske atombomben. Stalin dør, og det er jo bra det. Jeg mener så definitivt at Stalin er et av de verste menneskene som har levd noensinne. Og hvis det eksisterer et helvete, det er jeg ikke sikker på, men hvis det gjør det, så er han i det innerste, kjipeste, varmeste rommet sammen med Hitler og Mao og Genghis Khan og et par andre sånne ordentlige slemminger. Hvorfor? Jo, fordi Stalins politikk har da ført til at millioner av mennesker har enten blitt henrettet eller omkommet til fangeleirene hans. Men han dør i 1956, og han blir erstattet av Nikita Khrusjtsjov, som er en helt fra andre verdenskrig. Som blant annet hadde vært med på kampene i Stalingrad og ledet den røde armé i det slaget der. Når han kom til makten, så tar han et oppgjør med Stalin og hans metoder, men Nikita Khrusjtsjov har dessverre ikke lest i Sverige, og skjønner ikke da at i et diktatur så kan man ikke innføre litt frihet. Selv om han da sier at man skal om den verste undertrykkelsen opphøre. Og det fører til flere opprør i Øst-Europa, hvor mennesker da forsøker å kvitte seg med den sovjetiske kontrollen. Men disse opprørene de blir slått hardt ned av sovjetiske tanks ett etter ett. Jeg skal ikke gå noe særlig inn på det. Men i 1961 så blir Berlin omringet av en stor mur. Og fram til da så har det ikke vært så veldig vanskelig å flykte fra Øst-Berlin til Vest-Berlin, blant annet fordi det gikk T-banelinjer frem og tilbake fortsatt. Men i 1961 så bygger de en mur og sperrer disse T-banelinjene og så videre, og stenger da rett og slett Vest-Berlin inne med en stor mur. Og alle forsøk på flykt blir nå livsfarlig fordi man skyter etter flyktninger og så videre. Her ser dere byggingen av denne muren. Og den står da helt frem til den kalde krigen er ferdig, i akkurat dette tilfellet her, november 1989. John F. Kennedy, han kommer til Bergen etter at denne muren er bygd. Han er da president i USA fra 1960 til 2. juli 1963. Og han sier at det stolteste et menneske kan si i den vestlige verden, det er «Ich bin ein Berliner». Tsjekkoslovakia 1968 er det mest alvorlige av disse opprørene før den kalde krigen er ferdig, men også det blir slått kraftig ned. Det er noen bilder ifra der. Så kommer en veldig viktig fase i den kalde krigen, og det kommer til å dreie seg om Kuba og Kuba-krisen. Men først må vi se litt på hva er det som er poenget her, og det er utviklingen av atomraketter. Frem til nå så hadde USA da frem til 49 hadde man monopol på atombomben, og frem til Sputnik så hadde de også hatt relativt god kontroll, fordi USA hadde hatt et nett av baser rundt Sovjetunionen, og på disse basene så hadde de muligheten til å ha store bombefly, B-52 Stratocaster, som det viktigste, som kan føre atomvåpen, og i en eventuelt krig så kan disse fly inn over Sovjetunionen fra flere retninger og slippe atombomber.
I 1957 så skyter Sovjetunionen opp en satellitt. Og hele poenget med denne satellitten her er ikke å sette en sånn liten romsonde som dette i bane rundt jorden, men det er å ha bærekraft, raketter kraftig nok til å bryte ut av jordens gravitasjonsfelt, altså tyngdekraft, og sende noe ut i verdensrommet. Og det er helt nødvendig hvis man skal sende en atombombe fra Sovjetunionen til USA, for de er på hver sin side av jordkloden. Og for å få til den, så må en atomrakett da rett og slett ut i verdensrommet og så svinge tilbake igjen og rette ned mot det målet som den har. Men med dette så har da Sovjetunionen utviklet bæreraketter som er kraftige nok til å gjøre akkurat dette. Og dette skjønner amerikanske generaler og politikere, at dette her er en veldig viktig endring i spillet mellom disse to supermaktene. Så nå har Sovjetunionen både atomvåpen og en mulighet til å ramme USA, så slippe atombomber over USA. Og det fører jo da selvfølgelig til en storstilt amerikansk opprustning, hvor de må gjøre akkurat det samme og skaffe seg atomraketter. Så nå begynner den kalde krigen å dra seg til, og USA og Sovjetunionen bruker nå mye penger på opprustning og på våpen. Den farligste situasjonen under den kalde krigen, det er Cuba-krisen. Og Cuba er en liten, eller ikke så rent liten, en ganske stor øy, egentlig, som ligger da utenfor sørspissen av Florida, der du ser i øverste bildet. Og avstanden over der er ja, 200 km eller noe sånt. Jeg vet ikke helt eksakt, men det er ikke veldig langt i hvert fall. Og denne øya, den hadde da vært selvstendig, og det hadde den da vært etter at USA hadde slått Spania i den spansk-amerikanske krigen på begynnelsen av århundret. Og selv om denne øya da hadde vært selvstendig, så hadde det vært veldig stor amerikansk innflytelse her. Så egentlig så ligner jo dette her sånn på at Cuba da hadde vært en amerikansk koloni. Men i 1959 så kommer det en revolusjon, og der kommer en kar som heter Fidel Castro til makten. Og Fidel Castro, han blir definert som kommunist av amerikanerne. Egentlig så er han ikke det. Og egentlig så har han bare lyst til å føre en politikk som vi i Norge kjenner ganske godt til, og det er at ressursene i samfunnet skal brukes til beste for så mange som mulig. Og han ville da at f.eks. sukkerindustrien skulle skattlegges, og at pengene der skulle brukes til å bygge sykehus og skoler og veier og alt det andre som vi er vant til at f.eks. oljeinntekter brukes til. Sånn er ikke kommunist. Han burde vel egentlig da kalles for en sosialdemokrat til å begynne med. Men det at staten da overtar sukkerplantasjer osv., det fører til at USA begynner å forsøke å motarbeide denne karen. Og han driver sakte, men sikkert mer i retning Sovjetunionen, for de er interessert i å hjelpe Fidel Castro og Cuba. De ser jo dette som en del av spillet i den kalde krigen. Den nye amerikanske presidenten Kennedy, han liker ikke Castro og forsøker å kvitte seg med både Castro og kommunistene og gir blant annet beskjed om at CIA skal hjelpe til å forsøke å få til en såkalt kontrarevolusjon på Cuba, altså en revolusjon mot revolusjonen. Og de hjelper da såkalt eksilcubanere til å bevæpne seg og til å invadere Cuba, det såkalte Grisebukta-angrepet. Men det blir fullstendig mislykket, blant annet fordi at de ikke får amerikansk luftstøtte, sånn som hadde vært nødvendig. Men det forverrer forholdet mellom USA og Cuba, og mellom USA og Sovjetunionen. Og så, veldig overraskende, noen måneder etterpå så får amerikansk etterretning, som da flyr over Cuba med spionfly, U-2-fly er det. Får da øye på at det er utplassert atomraketter på Cuba. Det må jo da være Sovjetunionen som har gjort det. Det er bare de som har teknologien til dette i 1962, siden av USA selv. Og dette er som er skikkelig farlig, fordi disse rakettene er en enorm strategisk trussel mot USA. Fordi nå er det plutselig teoretisk mulig å vinne en atomkrig. Hvis disse rakettene da avfyres, og de fleste av dem var jo en type som ikke trenger å gå hyppig og stikke ut i verdensrommet, fordi avstanden er så kort, den blir mye vanskeligere å oppdage.
Og det kunne da ført til at de da siktes inn mot amerikanske atomraketter og slår dem ut før USA rekker å fyre av sine. Og dermed er det teoretisk mulig å vinne i en atomkrig. Her ser dere rekkevidden på disse amerikanske, nei, unnskyld, disse sovjetiske rakettene på Cuba, som da vil slå ut de amerikanske. Dette er såpass farlig at USA bestemmer seg for å sette hardt mot hardt. Og her går det an å se en film som er ganske informativ om dette, som heter 13 Days, 13 dager, av Kevin Costner, som beskriver ganske nøyaktig det som skjer. Det kunne ha ført til en atomkrig hvis USA hadde enten da bestemt seg for å invadere Cuba, som flere av generalene ber Kennedy om å gi ordre om, eller at de hadde senket sovjetiske skip på vei til Cuba. Fordi de oppdager disse to båtene her, og de oppdager at vi har atomraketter om bord, og at vi har kurs mot Cuba. Så sier USA, nå trekker vi en linje i sjøen på utsiden av Cuba. Hvis dere krysser denne linjen, så er det en krigshandling, og vi kommer til å senke båtene deres. Det ville da vært oppfattet nettopp sånn som det, og det ville ha ført til en opptrapping av dette, og sannsynligvis bruk av atomvåpen. Heldigvis så får disse skipene beskjed om å stoppe, og da er de 5 minutter i seilingstid unna denne blokadelinjen. Så nær var verden med en atomkrig. Og heldigvis så skjønner både amerikanske og sovjetiske politikere og generaler at sånn som dette kan man ikke holde på. Så den kalde krigen, den endrer karakter etter Cuba-krisen. Og man forsøker å roe ting ned. Dette kalles for avspenning. Man kan ikke komme i en lignende situasjon en gang til. Så Sovjetunionen lover å trekke sine raketter ut fra Cuba, og USA lover to ting. De skal da ikke forsøke å fjerne Fidel Castro fra makten og kvitte seg med kommunismen på Cuba, og i tillegg så skal de fjerne tilsvarende raketter som de har utplassert i Tyrkia. Og dette kan vi ikke gjenta. Nå er vi nødt til å roe tingene ned i den kalde krigen. Så forholdet blir bedre i den forstand at de begge to går inn for å ikke provosere den andre, i hvert fall ikke unødvendig. De bestemmer seg for en såkalt prøvestansavtale, og at alle prøvesprengninger ikke skal foregå på jordoverflaten, men at man skal bore dype tunneler ned og altså sprenge disse atombombene under bakken, blant annet også hindre spredning av radioaktivitet. Og veldig viktig, ikkespredningsavtalen. Andre land skal da ikke få tilgang til teknologi eller, aller viktigst, til plutonium, som er den uranvarianten som man bruker i atombomber. Selve det å lage en atombombe er ikke så veldig, veldig vanskelig. Det som er problemet, er å skaffe materialet som bombene består av, først og fremst av denne plutonium. Og de bestemmer seg også for at de ikke skal blande seg inn i hverandres kriger i noen særlig grad. For vi kommer nå ganske kjapt til det som kalles for terrorbalansen, og MAD. MAD er en ganske talende forkortelse. Det står for Mutual Assured Destruction, altså gjensidig garantert ødeleggelse. Og omtrent samtidig med Cuba, så er det ganske tydelig at både USA og Sovjetunionen har utviklet den samme våpentypen, og det er sånne rakettubåter som dere ser bildet her. En moderne rakettubåt, den kan ha med seg mellom 20 og 30 store atomraketter, og de mest avanserte av dem kan ha mange atombomber, eller såkalte stridshoder, med seg. Så en enkelt rakett kan da skyte ut 4 til 6 til 8 atombomber fra raketten. Og det betyr at en enkelt atomubåt som dette vil, hvis den skyter av alle rakettene sine, ødelegge verden mer eller mindre totalt alene. Og begge to utvikler det våpenet her, som er en angrepsubåt, som da har som oppdrag å forsøke å finne fiendens rakettubåter og ødelegge dem. Men det blir sett på som umulig at man finner alle, og dermed vil det da være minst én sånn som dette som kan gå til overflaten og fyre rakettene sine, og dermed så har man MAD, gjensidig garantert ødeleggelse. Og fra nå av, det er ikke noe vits i å prøve på en atomkrig engang, fordi begge to garantert vil tape. Og kriger handler om å vinne et eller annet, altså en eller annen form for verdi som man da oppnår gjennom krigen. Og en atomkrig vil jo da være gjensidig garantert ødeleggende, altså ikke noe vits i å prøve på engang.
Så fra nå av så er det ganske tydelig at forholdet mellom USA og Sovjetunionen fortsatt er fiendtlig, men det må være en kontrollert fiendtlighet, fordi ingen har noe å tjene på en krig. Dette er hvordan en atombombe virker. På venstre side så ser dere innholdet, og det er to deler da av uran, et uranisotop som da som oftest kalles for plutonium, som er veldig farlig på den måten at hvis det er en stor nok mengde, altså nok antall kilo plutonium, så starter den å kjernereagere av seg selv. Det er en såkalt kritisk masse. Inni en atombombe så holder seg da alt skilt fra hverandre. Når man fyrer av atombomben så er det en dynamittladning på baksiden som da presser disse to bitene sammen. Og i tillegg så bestråles det med neutronstråler, og det øker farten i den kjernereaksjonen. Og resultatet er en atombombe som eksploderer, sånn som man da kan se nede i hjørnet. Og fysikken i dette er ikke spesielt avansert. Det som er problemet er da å få tak i plutonium. Under den kalde krigen så var da dette med ubåter og denne MAD, denne terrorbalansen, ganske vesentlig. Og Sovjetunionen hadde sine viktigste ubåter plassert på Kola-halvøya, altså området rundt Murmansk, som ligger like i nærheten av Norge. Og det siste stedet hvor de kunne stoppe disse sovjetiske ubåtene er det såkalte GIUK-stedet, Greenland Island UK. Og hvis dere da ser på bildet, så ser dere jo hvorfor Norge var såpass viktig strategisk for USA under den kalde krigen. Så derfor ble vi behandlet såpass pent av amerikanerne som vi ble, og som vi fortsatt blir. Fordi Norge i NATO-sammenheng har en veldig viktig strategisk betydning. Litt om krigene. Koreakrigen. Helt på slutten av krigen så går da Sovjetunionen til angrep på Japan, og Korea hadde da vært okkupert av Japan, og Sovjetunionen invaderer Nord-Korea og sørger for å innsette et kommunistisk regime i nord. USA har kontrollen på Korea i sør, og skillelinjen går ved den 38. breddegraden. Men i 1950 så går Nord-Korea til angrep på Sør-Korea og invaderer dem. Denne saken ble tatt opp i FNs sikkerhetsråd og i generalforsamlingen, og det ble gjort et vedtak om at FN skal gå til krig for å frigjøre Sør-Korea fra Nord-Korea. Og det er da en FN-krig som USA leder, og krigen den går til å begynne med da veldig bra for denne FN-styrken, og de presser Nord-Korea tilbake igjen. Da blander Kina seg inn med betydelige troppestyrker og så videre, og presser amerikanerne tilbake. Her kunne det vært bruk av atomvåpen, men heldigvis så sier da den amerikanske presidenten nei til å gjøre det. Generalene ber om det. Krigen er uavgjort, og en våpenhvile, og den våpenhvilen den gjelder til nå, så det er altså ikke fred i Korea, men en krigstilstand mellom nord og sør, hvor vi da bare er enige om å ikke skyte på hverandre, altså våpenhvile. Dette blir da en ganske stor konflikt som USA er innblandet i, og den kommer da ganske kjapt etter 2. verdenskrig. Vietnamkrigen, den er også noe som har røtter tilbake igjen til 2. verdenskrig, og akkurat det samme der. Nord-Vietnam blir kommunistisk, men Sør-Vietnam ikke blir det. Her er det ikke noe spørsmål om demokrati, det er et diktatur som får støtte fra USA i sør. Men alt sammen starter med at dette har vært en fransk koloni, og når krigen er ferdig så kommer Frankrike tilbake for å forsøke å gjeninnta kolonien sin, og det synes vietnameserne er en dårlig idé, og det blir da en krig mot Frankrike, hvor Vietnam får støtte fra Kina, og hvor Nord-Vietnam blir kommunistisk. Frankrike taper denne krigen i 1954, og da blir Vietnam delt i to, dette kommunistiske nord og dette diktaturiske Sør-Vietnam, som i hvert fall da ikke er kommunistiske, og USA overtar gradvis denne krigen. Og det er fordi USA nå tror på den såkalte domino-teorien, og det er at kommunismen da har en lei tendens til å spre seg, det hadde da vært grunnlag for Truman-doktrinen. Og nå er de redde for at kommunismen vil spre seg fra Nord-Vietnam til Laos, Thailand, Kambodsja, og kanskje hoppe videre derifra til India eller Australia og så videre, og til slutt da Latinamerika og true USA selv.
Denne dominoteorien stiller da en rekke med dominobrikker opp ved siden av hverandre, og dytt på den første, og så vil det føre til at mange brikker faller etter det. Så USA overtar denne Vietnamkrigen, og det er den første krigen som USA noensinne har tapt. Og det er fordi de ikke behersker det terrenget som krigen føres i. Store deler av Vietnam er en jungel. Og de har da ikke noen nytte av teknologisk overlegenhet i form av tanks og fly osv. av den enkle grunn at man ikke kan se fienden i en jungel. Og i tillegg så ble denne krigen den første TV-sendte krigen, så amerikanske journalister og TV-team er til stede og tar bilde av det som skjer. I dette tilfellet her så har da amerikanske jagerfly sluppet napalm på en landsby som de da mener at det da var kommunistiske geriljasoldater i Vietcong. Men disse bombene de treffer jo da også og rammer sivilbefolkningen, og her ser dere da små barn kommer løpende. Napalm er et grusomt våpen. Ikke helt hvordan det er kjemisk sammensatt, men det er i hvert fall sånn at napalm reagerer med oksygen i luft og brenner helt av seg selv. Det trenger ikke noe fyrstikk for det, det er selvantenner. Og hvis du da har fått napalm på hånden din, så har du bare to løsninger. Enten holde hånden permanent under vann, men i det øyeblikket du tar hånden ut igjen og vannet renner av, så vil napalmen da selvantenne. Eller så må du rett og slett skjære bort det området som er rammet av napalm. Grusomme ting. Og dette, når det blir sendt da på amerikanske TV-stasjoner, så er det med på å forklare hvorfor motstanden i USA ble såpass hard mot denne krigen. Og USA taper jo egentlig denne krigen på hjemmebane. Fordi vanlige amerikanere, altså den amerikanske opinionen, meningen i USA, blir motstandere av denne krigen. Så de trekker seg ut i 1972, og krigen fortsetter i 75, da vinner Nord-Korea. Og fra da har Vietnam vært kommunistisk. Til Sovjetunionen, Nikita Khrusjtsjov, han blir tvunget til å gå etter Cuba-krisen, og det var på Sovjet-tilknytning. Han som overtar, det er mann til venstre, han heter Leonid Brezhnev. Og som dere ser, så er han en stor krigshelt fra andre verdenskrig. Massevis av ordre og medaljer osv. Stjernene på toppen er Lenin-ordren, som er den høyeste utmerkelsen man kan få. Og på venstre side så er det helt av Sovjetunionen, som er den høyeste militære utmerkelsen man kan få i Sovjetunionen. Så han er en stor krigshelt, og han blir generalsekretær og holder makten i Sovjetunionen fram til han dør. Men uten å utvikle Sovjetunionen noe særlig. Og etter hvert så blir den kalde krigen og opprustningen en større og større belastning på Sovjetunionen, fordi det tar da stadig mer av samfunnets penger å holde på med våpen og opprustning, og planøkonomien er ikke effektiv nok til å også skape høy økonomisk vekst, sånn som det skjer i USA. Når han dør, så overtar Juri Andropov, det er han som er på høyre side, som dere også ser er helt, nei, har fått Lenin-orden, og han er leder i KGB. Han er ikke noe stor krigshelt. Han dør etter et par måneder, og så kommer det en kar til som heter Tsjevtsjenko, og han sitter så kort at man egentlig får noe offisielt bilde av han en gang. Og så vet vi noen har store problemer. Store økonomiske problemer. Og det er først og fremst av denne opprustningen som koster alt for mye. Og i tillegg til det så har Sovjetunionen klart å rote seg inn i en krig i Afghanistan. Og det er ikke særlig smart. Det kan dere bare se på dagens nyhetssendinger om for å vite alt om. USA har da i 20 år forsøkt å drive krig i Afghanistan uten å egentlig vinne den. Og Sovjetunionen gjør det ikke noe bedre. Og det fører da til en veldig, veldig stor belastning på sovjetisk økonomi, og man klarer ikke da å drive på med opprustning, krig i Afghanistan, og samtidig holde levestandarden i Sovjetunionen på et akseptabelt nivå. Og dette med Mujahedin, det er interessant. Mujahedin er pashtun, og det betyr, altså et pashtunsk ord, det betyr de som kjemper jihad. Jihad er hellig krig, og disse her som fører da en hellig krig mot Sovjetunionen. Og til å begynne med så går det riktig så dårlig, og det er fordi Sovjetunionen har full kontroll i lufta, og da selv om Afghanistan er et helland, så gjør det ganske vanskelig på Mujahedin. Og USA bestemmer seg for å blande seg inn i denne krigen, og hjelpe Mujahedin til å kjempe mot Sovjetunionen. Og de gir dem et rakettsystem som heter Stinger, der dere ser på venstre side. Det som er spesielt med disse rakettene her, er at de har signaturen til alle sovjetiske jagerfly og helikoptre i en computer.
Og da vet raketten hvor den skal treffe. Det helikopteret som dere ser på høyre side, det er et Hind-helikopter. Det er NATO-betegnelsen på dette sovjetiske kamphelikopteret. Og den raketten, den er designet til å også finne luftinntaket på baksiden av rotoren og gå inn der. Det er det svakeste punktet i helikopteret, og eksplodere der. Og dermed har man skutt ned helikopteret. Veldig effektivt våpen. Og dette får Mujahedin, og plutselig så begynner maktbalansen å endre seg. Ifra at disse helikoptrene her er nærmest usårlige og har kunnet skyte Mujahedin i fillebiter. Foran så er det en 12-slingmitraljøse. Til å være noe som er veldig sårbart for disse Stinger-rakettene. Og nå begynner plutselig Mujahedin å vinne. Så USA blander seg inn. En av de som er i Afghanistan, er Osama bin Laden. Han er fjerde sønn i en steinrik saudiarabisk familie, bin Laden-familien. Men siden han er sønn nummer fire, så kommer han aldri til å overta etter pappa. Men han har fått med seg en ganske stor sum med penger, og de bruker han til å bygge opp en styrke av mujahedin-soldater som slåss i Afghanistan. Som stort sett består av unge muslimske menn fra andre muslimske land. Saudi-Arabia og Tunis er de to landene som har flest soldater i styrkene til Osama bin Laden. Og så lenge han holder på i Afghanistan, så er det ikke noe problem. USA syns ikke det er noe gærent i det i det hele tatt. Men og da skal vi forklare mer om dette når vi kommer til resten av verden etter 1945. Men den såkalte Gulfkrigen i 1991 endrer bildet. Da har Saddam Hussein invadert Kuwait. USA bestemmer seg for å kaste Saddam Hussein ut fra Kuwait og bygger opp en stor militærstyrke i Saudi-Arabia for å klare det. Og dette mener da Osama bin Laden er at Saudi-Arabia er blitt okkupert av de vantro og korsfarere. Og nå sier han at USA er en fiende. Det fører rett fram til 9/11 2001. Hvor Al-Qaida og Osama bin Laden da sender jagerfly, nei, unnskyld, disse passasjerflyene inn i bl.a. Red Trade Center. Og dermed krigen mot terror. Så USA har egentlig skapt sin egen fiende i Afghanistan. Men mye mer om det når vi kommer til resten av verden etter 1945. Tilbake til Sovjetunionen. Disse gamle gubbene får ikke orden på noen ting. Og nå gjør de noe helt unikt i Sovjetunionen. De ansetter, eller får en ung mann inn i den viktigste lederposisjonen, det å være generalsekretær i Kommunistpartiet. Ung og ung, han er 54 når han kommer til makten. Men sammenlignet med de andre gubbene på både 70 og 80, så er han rene ungsauen. Og han skal forsøke å få Sovjetunionen til å fungere bedre, og han innleder to store kampanjer, Glasnost og Perestrojka. Glasnost betyr åpenhet, og det betyr mindre undertrykking. Og igjen, han har jo ikke lest historie, og skjønner jo ikke det at det er ikke mulig å endre på et diktatur. Og denne glasnost betyr jo at folk da blir mindre redd for å si hva de egentlig mener. Perestrojka er forandring, og han skal da forsøke å få Sovjetunionen til å fungere bedre, og få denne planøkonomien til å bli mer effektiv. Men denne politikken her er starten på det som da avslutter den kalde krigen. Fordi det er da ikke mulig å være snill diktator. Enten så frykter folk deg, eller så kommer det på et eller annet tidspunkt et eller annet opprør. Det Gorbatsjov i hvert fall skjønner, er at den kalde krigen og opplysningen og krigen i Afghanistan, det er de største hindringene for Sovjetunionen. Så man må forsøke å få til et bedre forhold til USA, og det lykkes han ganske godt med. Og han tar kontakt med USA, og så bestemmer han og presidenten i USA, Ronald Reagan, for å møtes og for å diskutere hvordan de kan få til et bedre forhold mellom sine to stater. Dette her viser jo litt hvor litt Ronald Reagan egentlig hadde fulgt med i timen, for han sier la oss møtes i et nøytralt land som omtrent midt mellom våre to land. Let's go to Iceland. Og så er han ikke klar over at Island har vært NATO-medlem siden 1949 og vært alliert med USA siden 1944, hvor USA faktisk sørger for at Island blir selvstendig i forhold til Danmark. Men de møttes der, og der bestemmer de seg for å avslutte fiendskapet og drive at de skal nedruste atomvåpen mot hverandre og slutte å betrakte hverandre som fiender.
Og Ronald Reagan, han smiler mens jernet er varmt og drar blant annet til Berlin. Og han forsøker å leke John F. Kennedy. Ich bin ein Berliner, men nå står han da foran Brandenburger Tor og Berlinmuren, og så sier Mr. Gorbatsjov 'tear down this wall'. Og Gorbatsjov, han hører for så vidt på Reagan, og mener jo at han skal kunne klare å lage en bedre versjon av kommunisme. Og så sier han 'denne sovjetiske politikken i Øst-Europa, at vi skal slå ned alle opprør med makt, den skal vi slutte med'. Så han sier enkelt og greit at folk i Øst-Europa må selv få lov til å bestemme sin egen skjebne. Og nå går ting i grunnen veldig, veldig fort i Øst-Europa. Egentlig så hadde det startet i Polen, men det tar litt for lang tid å ta hele den historien der. Men det viktigste som skjer i 1989, er at tidlig på sommeren i 1989 så bestemmer kommunistpartiet i Ungarn seg for at de skal avholde frie, demokratiske valg. Og siden de nå vil at Ungarn skal bli et demokrati, og folk skal selv få lov til å velge hvordan landet deres skal styres, så åpner de også opp grensegjerdet mellom Ungarn og Østerrike. Fordi innbyggerne i et fritt land skal også kunne få lov til å reise over en grense. Og nå blir det plutselig veldig populært å dra på ferie til Ungarn. Og alle som har lyst til å hoppe av til Vesten, kjører nå den lille Ladaen sin, eller Trabanten, eller sånne små kommunistbiler til Ungarn, og så kjører de over grensen til Østerrike. Dette fører til veldig store demonstrasjoner i Øst-Tyskland, og ikke minst i Øst-Berlin, høsten 1989. Og de blir større og større, og når ikke disse demonstrasjonene blir stoppet med vold, så skjønner folk at her er det mulig å si hva vi mener. Vi blir ikke drept eller fengslet eller torturert fordi vi sier meningen vår. Og flere slutter seg til. Og slagordet 'Wir sind das Volk', 'Vi er folket', det sprer seg. Og disse demonstrasjonene blir da ganske store. Lederne, Erich Honecker, er det som er lederen av kommunistpartiet i Øst-Tyskland, han henvender seg til Gorbatsjov og spør kan vi få lov til å få sovjetiske tanks og soldater for å slå ned dette opprøret. Og så sier Gorbatsjov nei. Og når soldatene da ikke skyter på demonstrantene, så blir dette bare verre og verre. Og så skjer det en feil, og da er vi i natta til den 9.11.1989. Og da står det fortsatt da tusenvis av mennesker utenfor portene i denne Berlinmuren. Og dette her er den som heter Bornholmerstrasse, heter den. Altså navnet til den øya som ligger mellom Sverige og Danmark. Hvor sjefen for disse grensesoldatene ringer til sine overordnede og spør hva skal jeg gjøre for noe? Det står tusenvis av mennesker på utsiden og forlanger at jeg åpner opp grensegatene. Og så ber de han om å vente, men han oppfatter det helt motsatt. Og mener da at han har fått ordre om å åpne porten, og så gjør han det. Og så strømmer tusenvis av mennesker over gatene. Dette her er slutten. Og når man da ikke skyter på disse demonstrantene, så er det nå rett og slett for sent. Så natta til 9.11.1989 så åpnes Berlinmuren. Og nå gir rett og slett kommunistene i Øst-Tyskland fra seg makten, for de skjønner at de har tapt. Og Berlinmuren er nå åpen, og Øst-Tyskland er nå i ferd med å bli et demokrati. Dette bildet her er veldig berømt. Det har stått på utsiden av mer enn én historiebok. Og der ser dere jo da østtyske grensesoldater som ser på at muren rives ned. Og fram til nå så har de hatt stående ordre om å skyte på alle som flykter. Og her ser dere da tusenvis av mennesker. Og for meg så ser det ut som de ikke vet hva de skal gjøre, eller vet hvordan de skal oppfatte denne situasjonen i det hele tatt. Og det sprer seg i Tsjekkoslovakia. Så gir kommunistpartiet fra seg makten uten vold, og det blir demokratisert. I Romania så blir det en kort borgerkrig, fordi diktatoren der, Nicolae Ceausescu, gir det hemmelige politiet Securitate beskjed om å skyte på demonstrantene. Men opprørerne er etter hvert blitt så mange at dette Securitate ikke klarer å stoppe dette her, og da skjer det en såkalt palassrevolusjon. Da tar de militære diktatoren til fange, og så holder de en kort rettssak på noen timer hvor han blir dømt til døden. Og så tar de han ut i borggården på denne militærkasernen hvor de er, og henretter han opp mot muren. Så 26.12.1989 så faller Romania som den siste brikken i Øst-Europa. Og i løpet av høsten 1989 så har alle disse landene da gått ifra å være diktaturer til å bli demokratier, og den kalde krigen er ferdig.
Albania og Jugoslavia som ikke er kontrollert av Sovjetunionen. Der forsvinner også kommunismen i 1989 og årene etterpå. Nå forsvinner selve Sovjetunionen. Det tar riktignok et drøyt år til. Gorbatsjov antrekker styrkene ut av Afghanistan i 1990, og han tillater også at Øst- og Vest-Tyskland samles. Grunnen til at han har noe å si der, er at Vest-Tyskland er medlem av NATO, og det vil jo da bety at Vest-Tyskland også blir medlem av NATO, og at grensen mellom Warszawa-pakten og NATO kommer mye nærmere Sovjetunionen. Men han har dette gode forhold til Reagan og tillater da denne sammen. Men nå går selve Sovjetunionen i oppløsning. Og da er det et par ting også jeg må tenke på, det er at Russland, skråstrekk Sovjetunionen, ikke er ett land, men et såkalt imperium. Og den gamle russiske tsaren, han var ikke konge i ett land, men konge over veldig mange land. Det er veldig mange ulike nasjonaliteter. Og Sovjetunionen hadde vært inndelt i 15 delstater, og når Sovjetunionen blir oppløst, så er dette grunnlaget da for 15 ulike land. Og det begynner først i de baltiske statene, som da erklærer seg for uavhengig i 1990, og ja, de klarer rett og slett ikke å stoppe dette her. Dette fører til et kuppforsøk mot Gorbatsjov, og det skjer i august 1990. Og da er det KGB, deler av Kommunistpartiet og Den røde armé som gjør opprør, og de forsøker da å ta makten fra Gorbatsjov i Sovjetunionen og forsøker også å skru klokken tilbake. Og nå skjer det noe som er veldig rart, og det er at disse kuppmakerne, de har ikke helt gjort leksa si det heller. Blant annet så klarer de ikke å få tak i han karen som står i dress på bildet der, den mørkegrå dressen. Han heter Boris Jeltsin. Og de har lett etter ham hjemme, og på kontoret, og på hytta hans og så videre, hos den kjente elskerinnen hans, men de finner han ikke. Sannsynligvis er forklaringen at Boris Jeltsin, han er alkoholiker, og har vært drita full et eller annet sted, i en eller annen grøftekant, et eller annet sted i Moskva. Og når han da nitrer opp og kommer til seg selv igjen, eller noen som putter han i en dusj og får vasket han, så får du på en ren dress, og så reiser han ned til TV-bygningen, Det hvite hus. Og så begynner han å lede motstand mot dette kuppforsøket. Den andre feilen som kuppmakerne gjør er at de ikke har tatt full kontroll på alt media, og de har da for eksempel ikke stoppet TV-sendingene, eller da sørge for at TV-sendingene sender bare det kuppmakerne vil. Så bildene av denne Boris Jeltsin sprer seg. Og igjen da, når soldaten ikke skyter på demonstrantene, så er det slutt for kuppmakerne. Så de er nødt til å gi seg, fordi motstanden i befolkningen er såpass stor. Men da kom problemet. Dette kuppforsøket hadde da vært KGB, deler av Kommunistpartiet, altså de som ikke støtter Gorbatsjov, og Den røde armé, men dette er jo maktgrunnlaget i Sovjetunionen. Når de gjør opprør, ja vel, så må man jo reagere på det, og Kommunistpartiet blir forbudt. Og dermed er jo egentlig grunnlaget for hele Sovjetunionen som en kommunistisk stat borte. Så Sovjetunionen oppløses 1. januar 1991. Og dermed blir Sovjetunionen til Russland, og så blir det 15 forskjellige stater av det som tidligere har vært Sovjetunionen. Og Boris Jeltsin, han blir den første presidenten. Og at det hadde vært en grei ting at han var alkoholiker under kuppforsøket, det er ikke fullt så enkelt når han skal møte den amerikanske presidenten, og det er Bill Clinton som sitter i bakgrunnen her, og karen er dritings. Det går ikke an i et land som har atomvåpen. Så Boris Jeltsin, han sitter ut den første perioden sin, og så blir han pensjonist. Etter den kalde krigen så har vi fått en ny verdensorden. Den kalde krigen er ferdig, og USA og Sovjetunionen er venner, egentlig så er de venner i anførselstegn, fordi de er ikke veldig gode venner, men de er i hvert fall ikke i konflikt med hverandre. Men det har kommet veldig mange andre konflikter til, og det er mindre kriger mellom land, men det er flere kriger innad i land. Land som da ikke har ordentlig sånn sammenbindingskraft, og at menneskene der egentlig har lyst til å tilhøre med samme stat. Så det blir flere og flere borgerkriger om å løse opp stater, blant annet Jugoslavia. Men verden er stort sett inne i en positiv utvikling. Det er mer demokrati.
Det er flere land som har en positiv økonomisk utvikling, og det er flere land som har gått fra å være u-land til å bli i-land, og mye mer om det om resten av verden etter 1945.